I dag det 2 år siden Anne Elisabeth Hagen forsvant fra familiens hus I Sloraveien på Lørenskog. Det har vært 2 år med omfattende etterforskning og få svar. I vår ble ektemannen Tom Hagen siktet for drap og medvirkning til drapet på kona. Han nektet straffskyld og har ikke snakket med pressa før, men nå har han gitt et lengre intervju til NRK. Vi på vei til Norges mest omtalte hus. Frem til 31. oktober 2018 bodde det et ektepar her. Nå hun borte. Han siktet for å ha drept henne. Hei, hei. Hvordan har de 2 årene vært? Det har vært 2 vanskelige år. Tomhet jo et fælt ord. Som vi ikke skjønner før den der, tror jeg. Det inneholder jo nesten alt. Hvis noe sånt skjer, da. Det jo gamle mennesker, men det jo fortsatt et ord som heter kjærlighet, ikke sant? Som vidt omfavnende, som du bør smake og spotte litt på en gang iblant, for at det skal bli et liv. Hva det vanskeligste med det her, da? Det vanskeligste vel, ja. Nei, hun bare ikke her. Skulle vært her. Folk blir ikke bare borte. Men det hun. Politiet tror ikke den familiekjære 68-åringen forsvant frivillig. De mener hun ble drept inne I huset på Lørenskog. Sloraveien 4 Norges mest undersøkte åsted. Politiet har lett hundrevis av steder, både I Norge og andre land, for å prøve å finne henne. Likevel aner de ikke hvor Anne Elisabeth Hagen Hvordan vil du beskrive henne da? Nei, hun et fantastisk fint menneske. Hun veldig snill da. Og omtenksom. Nei, hun har vært bra for meg. Jeg har vært veldig godt fornøyd med livet sånn det har vært. Sammen med Lisbeth. Ifølge Tom Hagen startet forsvinningsdagen helt normalt. Med avisa og 2 kopper kaffe I den faste stolen. Og så dro jeg cirka 9 på jobb. Og Lisbeth, hun satt og leste sitt og satt I den stolen der når jeg dro på jobb, når jeg dro. Kjøreturen til jobb tar under 10 minutter. Etter det NRK får opplyst, kommer han på jobb omtrent samtidig som det siste sikre livsbeviset fra Anne Elisabeth Hagen. Klokka 09.14 til 09.16 snakker hun med et annet familiemedlem på telefon. Etter det slutter hun å svare. Og så hadde jeg lov til Elisabeth for å ringe klokka 10, fordi vi hadde pratet på, det gjorde vi dagen før, og så gjorde vi det den morgenen, så skulle vi dra til Kvitfjell. Og da tok jeg ikke telefon. Så først klokka 12, så begynte jeg å ringe på igjen, så vidt jeg husker nå da. Og så ringte jeg en gang, og tok ikke telefon, og jeg ble urolig ved første telefon, for jeg hadde ikke tatt telefon tidligere, og så ringte jeg, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg ringte, men flere ganger, 3-4 ganger. Hun tok ikke telefon. Og da skjønte jeg allerede sånn intuitivt, det var så ulikt henne. Så da hittet jeg med bilen, og så dro jeg hit, og så kom jeg inn på gårdsplassen, og først jeg så var en spesiell sånn trekubbe, eller bakhorn som vi har kalt det. Den lå foran inngangsdøra her, sånn tvert, liksom sånn diagonalt. Så allerede med da hadde jeg fått, når jeg så det, så da skjønte jeg at det var noe gærent. Det jeg tenkte med en gang, det var at jeg hadde fått hjerteinfarkt, eller et eller annet sånt da, var det jeg tenkte. Og så var det ikke noe annet etasjen, og så dro jeg ned I kjelleren, var ikke der heller, og så gikk jeg opp mot her, og så gikk jeg ut I garasjen, og der var det ikke noe, og så gikk jeg innatt, og da først så jeg på den stolen i gangen da, der lå en konvolutt. Inne I konvolutten lå det et trusselbrev.
Noen hevdet å ha bortført kona hans og krevde nesten 100 millioner kroner utbetalt i kryptovaluta. Hvis ikke, ville hun bli drept. Der står det at vi har din kona, Anne Elisabeth. Om du vil se henne igjen. Lenge siden du har sett på det? Ja, det er en stund siden. Politiet trodde først det var en bortføringssak, og holdt lenge etterforskningen skjult for offentligheten. Men i april innkalte de til pressekonferanse. I flere måneder hadde de i all hemmelighet rettet etterforskningen mot ektemannen. Mistanken mot han hadde blitt stadig sterkere. Nå hadde saken tatt en dramatisk vending. Øst politidistrikt har i dag pågrepet Tom Hagen, siktet for drap eller medvirkning til drap på sin kone Anne Elisabeth Hagen. Bare helt plutselig så var det stopp. Det kom to biler inn fra sidene, stoppet meg. Og så kom det folk der inn i bilen. Svartkledde folk, det husker jeg. Men hva tenker du da, når det her skjer? Jeg tenkte ikke så mye. Jeg prøvde det, men det som slo meg at Tom, nå ta det med ro, dette her er en misforståelse. Tror jeg første tanken, men så skjønte jeg jo etter hvert når jeg leste det papiret da. Hva sto det da? Der sto at jeg var siktet for drap eller medvirkning til drap på min kone i Sloraveien 4. Har du gjort det? Nei. Det har jeg ikke. Har du hatt noen rolle i forsvinningen? Nei, det har jeg ikke hatt. Hvordan opplever du da å være siktet for det? Det er vondt. Og jeg trodde jo helt frem til april måned, så hadde vi et godt forhold til politiet. Ja. Trodde jeg. Så det som kom i april, det var et sjokk. Voldsomt sjokk. Da Elisabeth forsvant, så hadde dere to vært gift i 49 år. Mm. Hvordan vil du beskrive ekteskapet? Jeg har opplevd, og Lisbeth har opplevd, at vi har hatt et godt ekteskap. Men vi har hatt humper i veien som alle andre. Det er ingenting å legge skjul på. Vi har levd et liv. Ja, politiet mener jo at motivet her ligger i et skrantende ekteskap. De har også funnet separasjonspapirer som hun skal ha skrevet under på. Hva vet du om det? Det visste jeg ikke noe om før jeg fikk se det. Så det har hun finnet opp i en skuff eller et skrin. Jeg tror du hun ville skilles? Nei, det tror jeg ikke. Nei. Da hadde hun vel gjort det. Byggingeniøren fra Hadeland har bygget opp milliardverdier gjennom salg av strøm og investering i eiendom. Etter det NRK får opplyst er politiets hovedteori at Anne Elisabeth Hagen ble drept som følge av problemer i ekteskapet. I 1993 ble ektepakten deres endret. I tillegg til aksjer og eierandeler i selskaper ble nå eneboligen også ført over på Tom Hagen. Flere hevder ektepakten er så skjev at den ved en skilsmisse kunne blitt satt til side av retten, og at Anne Elisabeth Hagen kunne hatt krav på flere hundre millioner. Da var situasjonen den at vi hadde vært inne i en liten bølgedal, og da var situasjonen den at jeg var litt redd. Hva var du redd? Nei, det kunne jo hende at for eksempel hvis det ble en skilsmisse da, for å ta det. Så tror du politiet er så opptatt av det her, da? Jeg vet ikke. Det måtte jo være det som det har blitt sagt, da, at hvis jeg har på en måte, at jeg skulle kanskje kvitte med meg Lisbeth, da. Fordi jeg hadde en avtale som jeg var redd for at hun kunne tre inn i og gjøre et eller annet. Det må jo være det, at det kan konstrueres som et bilde der jeg skulle finne på noe sånt. Fordi jeg var redd for å måtte gi noe til henne. Ja, var det det? Nei, aldri. Jeg er aldri redd for å gi bort noe. Så det var jeg ikke. Men kunne du ikke miste halve formuen og status og alt da? For det første er formue og penger for meg, det høres sikkert rart uten å høre ut, men det er ikke så viktig. Og status er jeg ikke så veldig opptatt av. Så det er ikke noe sånne motiver bak.
Men i hvilken grad mener du hele mot... Fortell kanskje mer om de som skriver enn meg. Tom Hagen har skrevet hundrevis av sider med rapporter om saken. Akkurat som han gjør på jobb. Systematisere informasjon, lete etter spor og jobbe med teorier. Mange av rapportene også sendt til politiet. Han kaller det egenterapi, men målet tydelig. Det å finne ut hva som har skjedd med Lisbeth. Politiet kaller rapportene villedning. Akkurat som trusselbrevet og mailene fra de som hevder å ha bortført Anne-Elisabeth. Politiet mener med andre ord at saken bærer preg av en tydelig, planlagt villedning. Ved å stå frem i media håper han det kan komme nye tips som kan bidra til svar. Hvis det noen som har tatt henne da, noen andre enn deg, hva vil du si til dem? Si til dem? Nei, det jo at de, ja, det jo en utfall av hva de har gjort. Så hvis det i livet, så jo liksom bønnens ord om å levere. Hvis det skulle være en annen utgang, så det i hvert fall å fortelle hvor det kan være. Etter at han ble siktet, har ikke Tom Hagen ønsket å stille i flere politiavhør. Fortsatt jobber flere titals politifolk med det mål å finne Anne-Elisabeth Hagen og oppklare saken. Hovedhypotesen at hun ble drept og at ektemannen står bak. Han fremdeles, han har siktet for drap eller medvirkning til drap. Mener dere at han har gjort det selv? Det kan jeg ikke gå noe nærmere på. Det har snart gått 2 år. Føler du at dere kommer noe vei? Dette jo en vanskelig, krevende sak. Og det klart at, og sånn sett er det veldig ikke rart at det har tatt, det tar tid. Men vi har et håp om å løse saken. Tror dere løsningen ligger i det materialet dere har nå? Vi tror og håper det. Forventer du at folk skal tro på det, eller? Jeg har forstått at i sånne situasjoner som dette her, så det faktisk da vanskelig da, å ta det for gitt, at folk skal tro på det. Men jeg har forventet at, ikke forventet, men jeg tror på at de som kjenner meg godt, og kjenner meg, de tror på meg. Familien din sier at de tror på deg. Ja. Hva betyr den støtten? Det betyr, det hadde vært håpløst, holdt jeg på å si, hvis ikke det hadde vært sånn. Så ja, det jeg jo bare lykkelig over. Men hvis det ikke deg, hvem skal ha interesse av å bortføre kona di? Ja, det kan jeg jo ikke sitte og svare på, for det vet jeg jo ikke. Det eneste jeg tror på, det at, og det har livet lært meg, at rettferdigheten, den seirer til slutt. Men det kan ta litt tid. Tror du at du kommer til å se henne igjen? Trua jo sterk. Den, men jeg jo realist, så jeg begynner jo å forstå. Eller innser jo at det ikke kan skje.